Er du klar til å lære å tegne det flammekastende romvesenet Fakkelen fra Ben 10? Hent blyanten, så setter vi i gang. Ingen grunn til bekymring. Hvis du gikk glipp av noe, er det bare å stanse videoen og se det på nytt, så mange ganger du vil. Når du skal tegne fakkelen, er det best å bruke en kombinasjon av to veldig enkle figurer. Til hodet tegner vi en figur som ligner på en stor tåre. En opp-ned trekant hjelper deg til å tegne selve kroppen hans. Vi begynner øverst. Det er gøy å tegne hodet hans. Tegn tre små flammeaktige figurer, sånn som jeg gjør. De skal være tett sammen. Disse skal sitte på toppen av hodet. Håret hans ser helt vilt ut. Du behøver ikke å være så nøyaktig her, for han er jo helt fyr og flamme. Hodet til fakkelen har en mindre flamme inni den store, som du allerede har tegnet. Så vi legger den til. Han begynner å bli ganske varm. Så skal vi tegne ansiktet. Vi tar for oss en bit av gangen og gjør det sammen, trinn for trinn. Tegn en krom linje som begynner fra den innerste flammefiguren og fortsetter ned på venstre side, sånn. Gjør det samme på den andre siden. Neste trinn er å tegne en kort strek som starter nederst på linjen til venstre, diagonalt inn mot midten. Gjør det samme på den andre siden. Så tegner du nedover og over til den andre siden, slik at figuren settes sammen, akkurat som jeg gjør. Inni denne figuren kan du tegne øynene til fakkelen. De er små og mandelformet. Og se her! Hvis du tegner øynene slik at de skråner nedover, så ser fakkelen ut akkurat som man gjør i programmet. Tegn ferdig ansiktet hans inni flammekonturen. På høyre og venstre side har han noe som ligner litt på små horn. Bare etterlign akkurat det som jeg gjør her. Vi tegner munnen hans. Et smart tips når det gjelder munnen, er å tegne en halvmåne som ligger på siden. Fantastisk! Den har blitt skikkelig kul! Så skal vi tegne kroppen til fakkelen. Vi begynner med å tegne en linje fra den venstre skulderen innover. Gjør det samme på den andre siden, sånn. Linjene møtes på denne måten for å danne kroppen hans. Det neste vi gjør er å tegne armene hans. Skuldrene tegner vi ved å skissere en linje som begynner omtrent midt på hodet, og en annen fra kroppen, sånn som jeg gjør. For å tegne den venstre underarmen, skisser du en lang rørformet figur. Se hvordan jeg gjør det her. Det er lett å tegne fingrene til fakkelen hvis du tegner dem som små rektangler. Vi prøver. Vi begynner å tegne det første omtrent midt på armen, sånn. Så tegner vi tre like store rektangler til, med samme avstand, sånn. Selve hånden dannes ved å koble alle rektanglene sammen. Det skal se ut som en oppadvendt, åpen klo. Så bra! Når du skal tegne armen på høyre side, kan du gjenta de samme figurene du tegnet på venstre side. Tegn en linje fra midt på den høyre siden av hodet, ut og ned, sånn, for å lage en rørformet figur. Så tegner du underarmen på samme måte. Tegn den høyre hånden ved å skissere fire små rektangler og koble dem sammen akkurat som før. Beina til fakkelen er lette å tegne. To linjer fra overkroppens venstre underside, og likedan to linjer på høyre side, blir til lår. Bruk lette blyantstrøk, og ikke trykk for hardt ned på papiret. Så tegner du en linje videre nedover siden. Et kjempelurt tips for å få føttene til fakkelen til å se levende ut, er å tegne en figur som ligner litt på en krabbeklo. Se hvordan jeg gjør det. Så tegner du det venstre beinet til fakkelen ferdig ved å koble sammen linjene. Nå kan du gjøre det samme på den andre siden. Vær nøyaktig. Tegn en lang linje rett nedover. Også nærmest diagonalt mot høyre, sånn. Ikke glem å tegne krabbekloa igjen. Hvis du får noen linjer for mye eller litt kluss, så kan du bare viske det ut. Fakkelen ser forresten kjempestilig ut. Nå skal vi virkelig få liv i fakkelen. Denne delen er morsom. For nå skal vi tegne mønstre på kroppen hans. Dette handler bare om å ha det litt gøy, så egentlig kan du lage den kule kamuflasjen hans akkurat hvordan du vil. Tegn noen korte linjer og streker på beina hans. Og på skuldrene. Disse detaljene gjør fakkelen enda mer livaktig. Og nå er det tid for å sette dette romvesenet i brann. Hent fargeblyantene, for nå skal det fargelegges. Fakkelen er knallrød midt i ansiktet. Du kan bruke den samme rødfargen til munnen. Og kamuflasjen. På brystkassen. Og på armene.
Beina hans også for det meste røde. Fakkelen blitt kjempekul! Så fargelegger vi den yttre flammen rundt hodet hans. Den også en del av flammen, så den må bli oransje. Ikke glem å skyggelegge bitene innimellom kamuflasjen i samme oransje farge som flammen på hodet. Nå begynner han å komme til livet. Til slutt kan du bruke den skarpeste gulfargen du har til å fargelegge underarmene til fakkelen. Hendene og føttene også gule. Ikke glem at dette flammende romvesenet også må ha en logo midt på brystkassen. Tegn en sirkel og en mindre sirkel inni den. Fargelegg litt svart på venstre og høyre side av den indre sirkelen. Som du ser, det nå et lite mellomrom mellom de svarte flekkene. Hvis du vil, kan du fargelegge det hvitt. Vips, så logoen ferdig. Fantastisk! Gratulerer! Fakkelen ferdig!